Ja, Mors, nok en gang på skåringslista, og denne gangen et matchvinnende skåring 3-2. Fortell først om den da. Om skåringen? Ja, det var veldig artig. Jeg hadde jo mange sjanser før det som jeg skulle ha skåret på. Og så corner da, så pleier jeg så alltid rundt keeperen å plukke opp. Så ballen falt foran meg, da dro jeg til. Så godt å skjene inn. Toppskårer i Next Gen Series, så det gjør godt. Det gjør godt selvfølgelig. Det jo, vi spisser er jo målgjørere, og det jo ekstra godt å se at vi, man ligger på toppen, så er det artig. Dere fikk en smell mot slutten av første gangen, og dere klarer å reise dere. Hva Ståle sa I pausen? Nei, vi hadde jo, det var jo samme som forrige kamp. Da ledde vi jo 1-0, og så får vi 1-1 rett før pause. Og det var egentlig ganske dyster stemning, men det var bare det å løfte hodet, for vi har vært bedre enn dem I 40 av V45 I første gangen. Så det var bare ut og gjøre det samme som vi gjorde, og det gjorde vi. Så det var godt å se at vi klarte å snu. Og da vi fremdeles med, og målet selvfølgelig å gå videre for gruppa. Ja, ja, ikke noe annet. Det tok... En har bortegang I hvert fall, og Fenerbahçe tror jeg vi skal ta, så jeg har trua.